kua og sauen. To vakre dyr som har gitt oss mat i alle år, som preger kulturlandskapet til skogs og til fjells, og er med på å gjøre Norge til Norge. Helt vi innså at de raper klimagasser, men hvor ille er egentlig kua og sauen for klima? For å kunne sammenligne klimagasser så har forskere laget noe som heter CO2-ekvivalenter. Det trenger vi fordi de ulike gassene varmer opp atmosfæren i litt forskjellig grad. Noen klimagasser har rett og slett kraftigere virkning enn andre. Metan, som er klimagassen som kua og sauen raper ut, er antatt å være rundt 30 ganger verre enn CO2 i et 100-årsperspektiv. Men betyr det egentlig at metan fra kjøttproduksjon er 30 ganger farligere enn CO2? Dropper du en flytur til Los Angeles og tilbake, sparer du 2200 CO2-ekvivalenter. Hvis du halverer kjøttforbruket ditt, så sparer du mellom 250 og 300 ekvivalenter i året. Utslipp fra fossile kilder som olje og utslipp fra kua er to forskjellige ting. Når vi henter opp olje og gass, forbrenner dette og slipper ut CO2, så snakker vi om et langt kretsløp, fordi vi slipper ut store mengder CO2 som har vært lagret i millioner av år. Og vi slipper ut dette alt for raskt. Og fordi CO2 har en levetid i atmosfæren på opp til flere hundre år, så hoper det seg opp lag på lag på lag. Kua og sauens utslipp inngår i det raske kretsløpet. Når kua spiser gress, fordøyes det og blir til metan, som har en sterk oppvarmende effekt. Etter ca. 12 år i atmosfæren blir dette metanet omdannet til CO2, som igjen kan bli pustet inn av planter som trenger CO2 for å vokse. Men i dag er det alt for mye CO2 i atmosfæren, og vi er avhengig av at landbruket gjør sin del for å redusere utslipp. Det skal jobbes med avl, klimavennlig fôring og satsing på et fossilfritt landbruk. Landbruket i Norge står for 8,5% av våre totale klimagassutslipp. Halvparten av dette kommer fra rapinga til kuer og sauer. Resten av utslippene ser sånn her ut. Å lage mat krever energi og gir utslipp av klimagasser. Det jobbes hele tiden med å få utslippene så lave som mulig. Samtidig må vi bruke alle tilgjengelige ressurser for å dekke vårt og resten av verdens matbehov. Kua og sauen hjelper oss med dette her til lands.